100 ansatte ved Trondheim Sporveier la ned arbeidet en dag, søndag 18. oktober. Misnøye med forhandlingsresultatet lå bak, men arbeidet ble gjennomtatt etter at kommunens representanter hadde gitt løfte om nye forhandlinger. 1000 av betjeningen ved Oslo Sporveier gikk til streik fra 19. oktober, og det førte til full stans ved alle sporveiens ruter i 16 dager. Om lag 300 000 trafikanter ble rammet. Streikekomiteen krevde bedre arbeidsforhold for trafikkbetjeningen, særlig var det misnøye med delte skift. De streikende arrangerte demonstrasjonstog da lønnsrådmannen vedtok å holde tilbake lønnen de hadde til gode. Vi skal ha vår lønn! De fikk lønnen, men da hadde i mellomtiden streikekomiteen oppfordret de streikende til å forsyne seg av væskebeholdningen. Norsk kommuneforbund tok avstand fra streiken, men forhandlet likevel med Oslo kommune uten medvirkning fra streikende tillitsmenn, og fram til et anbefalt forslag. 3. november vedtok de streikende å gå tilbake til arbeidet, etter at lønnsrådmannen skriftlig hadde garantert at forslaget ville bli gjennomført. Umiddelbart etter erklærte arbeidsretten streiken for tariffstridig, og påla vognbetjeningen å gjenoppta arbeidet straks. Sporveien tapte over 1 million kroner på streiken.